Hallo alle sammen, Epic Appfire her, og jeg har med meg han. Captain Dimitar. Så ja, i dag er vi her med en liten info-video. Vi skal til å begynne på igjen med vår vanlige rutin med å legge ut videoer hver dag. Og ja, vi har også tenkt å ha litt forandringer, ikke sant? Ja, ja, det blir litt forandring på kanalen. Det som dere vet, om dere følger med på Dexo sin kanal, så skal kanalen vår være med på FTB. Jeg har allerede fått vite at André har fått vite det, ja. Ja, det skal jo bli spennende det. Skal ikke det bli det, Epic Fire? Det blir spennende, men mer om det, det blir også... Ja, vi har ikke tenkt å si hva det er vi skal holde på med. Nei, det kommer til å bli en hemmelighet helt til alt starter. Det er jo ikke startet enda, i hvert fall. Så blir det vel... vi har jo i hvert fall nådd 600 abonnenter. Det er jo noe ganske imponerende det, da. Ja, og det må vi faktisk få lov å si tusen takk til. Ja. Altså, jeg synes egentlig at vi har stått på og gjort en veldig bra jobb, bortsett fra forrige uke. Men da var vi på Hamar, og da var vi på TG. Hvordan likte du egentlig TG? Jo da, det var kjempebra å være på TG. Vi fikk møte på mesteparten av Sioko-stab og gjengen her nå. Og ja, da ble jeg godt kjent med dem. Og, men for å si sånn, to dager gikk fint med veldig mye musikk og bass og alt sitt her nå. Men det ble veldig irriterende til slutt, må jeg si. Veldig irriterende. Jeg har fortsatt egentlig ikke fått den bassen ut av hodet mitt, og det har gått nesten to dager siden jeg hørte den siste bassen, så ja, hvis dere er på TG, bassen kan bli veldig høy. ja, det er sant. Ja, ikke sant? Ja, vi fikk jo egentlig møte veldig mange av Svioko, blant annet Ludvig, eller, nei, Kaffebaron! Ja, her nå har vi blitt vant til å si navnet, altså ordentlig navnet, ja. Ikke in-game. Ok, ja. Alacho, møtte vi. Hildur 90 var der, Eirik Dini. Tore. Tore. Simplex. Så alle ser på serveren og sånt. De som vet hvem de er, de vet hvem de er. Altså, da vet dere hva vi snakker om nå, for å si på sånn. Ja. Og så, jeg satt egentlig med hodet under bordet hele tiden. Det var en skummel mann som satt bak meg. Jeg tror ikke hvem det var. Jeg tror ikke det var jeg satt og drakk kaffe, tror jeg. Nei, det var jeg sitte. Ja, stemmer det. Uffa. Ja. Det er mareritt det. Ja, det er mareritt det. Jeg vil aldri tilbake på den serveren vi hadde på Tekkit, der det var masse merkelige ting som skjedde. Eller, jeg tror i hvert fall det var merkelige ting. Eller, kanskje det var bare glitches. Ja. Eller, kanskje det var bare hodet mitt. Kanskje jeg glemte hva jeg skulle si. Ja, gjerne tappe. Folkens, det er så lenge siden at vi har spilt inn, at det var litt sånn trøblete startfølte. Jeg synes at det føltes litt sånn, hva var det jeg skulle si igjen? kanskje det. Det er vel kanskje det. Vi kan snakke litt om seriene vi skal ha fremover. Jeg vet! Jeg skal spille Amnesia. Jeg vet. Og nå kommer litt her noe viktig info. Ikke mas om Amnesia, fordi det jeg skal spille er ikke det første Amnesia, men jeg skal spille det nye Amnesia som kommer i år. Jeg vet ikke hva tid det kommer i år, så jeg får bare vente og se hva tid det kommer. Altså, hvis det kommer i september, da skal jeg gjøre om til det andre Amnesia. Og da begynner jeg helt sikkert med det. Enten i slutten av april, begynnelse av mai, skal jeg prøve å få det til. Men jeg vil bli ferdig med det første Trackmania først. Det vil jeg. Og jeg vil også fortsette med wrestling. For de som har lagt merke til det, så har jeg også spilt en god del wrestling. Jeg skal fortsette så klart med det. Jeg vet ikke hvor ofte det blir, men jeg skal prøve å få det til en gang i uka.
der jeg legger ut litt wrestling-videoer, litt sånn. Grunnen til det er jo på grunn av jeg elsker wrestling og alt sånn her nå. Ellers er det noen andre egentlig serier av Diamantkrigen. Det skal vi fortsette med. Ja da, men vi må ha, få litt tid til å spille inn det også da. Vi kan ikke komme ut med det hele tiden. Ikke sant. Vi må, kan, ja, hva du skulle si? Kan ikke bare komme ut normalt sett bare med kun en serie om gangen. Vi har liksom litt sånn flere serier å gå etter. Ja. I de siste har jeg spilt mye Trackmania, og det har gått mye i Trackmania, men det er på grunn av vi har også med litt hva tid vi har tid til å spille inn. For eksempel Diamantkrigen trenger vi to personer til. Dead Space trenger vi to personer til. Mens når vi har våre egne serier, der trenger vi bare en person. Derfor har det vært en god del enkelt spill i det siste. Og jeg, ja, også når vi begynner med FTB kommer vi fortsatt til å legge ut en episode hver dag på vår kanal. Selv om det kanskje er en kanal der vi har også på en annen. Vi skal uansett legge ut en video per dag på vår kanal. Og kanskje av og til så vil det til og med bli oppi mot to videoer. På grunn av, husk, vi er jo to personer, så det passer jo fint å ha to videoer av og til. Ja, ja. Vi må bare jobbe så hardt vi kan med dette her nå. Fordi det er det som vi har fordelen med, at det er to stykker, og ikke kun en. Altså, vi kan dele opp det arbeidet. Mm. Ja. Det er jo sant. Og litt mindre arbeid på oss betyr at vi også får litt mer tid til andre ting. For husk, nå må vi huske at nå er jo vi fortsatt, vi er ikke så unge, men jeg går på videregående, jeg begynner å nærme meg slutten på videregående, og det blir en god del for meg å gjøre, egentlig. Demita også har jobb, så har man liksom, han må gå på jobb, han kan ikke sitte og spille den hele tiden. Selv om vi skulle ønske egentlig det, ikke sant? Ja, ja, men som jeg sier, altså, dere må bare gi meg tid til å spille en assassin, og alt dette som jeg holder på med, kun, der er kun med, altså, det er enklest å få med og holde på med når vi er begge to, egentlig. Det er i hvert fall min mening ut av det, men jeg ser at det har vært god respons på Assassin's Creed-videoene, og jeg er veldig fornøyd med det at dere har lyst til å se mer. Det liker jeg, men dere må huske å trykke like på videoen nå, vet du. Det gir også litt respons på hva dere vil se mer av, da. Ja, like videoene, det betyr veldig, veldig mye for oss. Også GTA. Ja, det blir mye fremover, det. ja, vi skal prøve å få til GTA, altså. Vi spilte det i helg med Epix. Vi spilte det i en 100 spesial med Anadexio. Og GTA er noe vi har så klart lyst til å fortsette med. At det blir en helt fast serie, det kan vi ikke helt love. Grunnen til at det ikke blir en helt fast serie er jo på grunn av at vi spiller online. Og GTA Online har egentlig ikke noen missions og sånt. Det er mer kosespilling. Men vi har så klart lyst til å spille inn det mye mer på grunn av folk er så glad i det. Så da skal det komme mye, mye mer GTA. Det blir bare at en gang så kan vi spille inn litt GTA, og så går det en stund til igjen før vi spiller GTA. På grunn av at vi har andre ting også. Ja, det kan jo hende at det dukker opp på helg med Apex en gang. Når det har blitt for lenge siden hvis vi har spilt. Jep. Helg med Apex, det kommer vi også til å fortsette med. Hver helg. Uff. Nei, det kan ikke bli med. Hva er det vi skal spille til helga nå da, Dimitra? Du vet noe, vær sikkert bedre med, for jeg kommer ikke på noe i fart. Ok, vi har ikke funnet noe enda, da vi skal finne fram noe. Det kan dere gjøre, dere kan skrive under på kommentarfeltet hvis dere har noen ideer. Det er, vi spiller alt, det dere kommer frem med da. Kan dere i hvert fall prøve. Ja, ideer med helga med Epix kommer i kommentarfeltet. Så kommer vi også til å komme med litt mer jevnlig med Hunger Games, eller Survival Games og litt sånn her nå. Det kommer vi til å filme litt fremover, eller i hvert fall
Ja, det blir vel en god del fra det også nå fremover, veldig tenkt. Ja, ja, dere ser jo det på denne videoen her. Her er jo Hunger Games det. Jep, det er Hunger Games, vet du. Vi er veldig glad i Hunger Games. Det er ufattelig morsomt å spille Hunger Games, så det blir en god del derifra. Grunnen er jo at en av de tingene med gaming er at man skal ha det gøy når man spiller, og da må jo man spille noe gøy. Vi er glad i Minecraft, og at det lager et spill i et spill er bare awesome. Det er, ja, det er super awesome, eller super epic. Aha. Og ja, vi begynner å tenke litt på slutten her da, nærmere slutten. Så hva er det siste vi har lyst til å si da, Epic? Ja, jeg håper dere likte denne her videoen, og så snakkes vi til neste gang. Epic er fire! Og Captain Myter, og ikke glem å like videoen og kommentere. Jep, over og ut!